Latteren ligger løst, men det er ikke kyrne som er så artige på dette jordet på Nordby i Rælingen. Her er det full aktivitet med paintball. Geværene gjøres klare med kuler og trykkluft, for det er alvor når det spilles paintball i et utrykningslag. Målet er å rydde ut det ene laget. Er det en treff, er det? En treff? Da er det ut. Maske! Ja! Game on! Hevningene slippes helt. Daniel Koll fra Lørnskog er en av deltakerne som ikke legger skjul på at dette er moro. Det er sinnssyk underholde. Jeg merker at jeg har skikkelig puls nå. Det var første siste jeg tenkte før jeg gikk nå, at det ble helt gira. Helt rått. Ja, hva er det som gjør at det er så gøy? Det er den intensiteten, og du prøver ikke å bli skutt. Du ligger der og håper at du ikke skal bli skutt, samtidig som du har lyst til å treffe andre. Jeg merker at jeg blir helt gira det. Paintball har blitt veldig populært, og i Rælingen opplever man at det ikke er bare barnslige voksne gutter som vil prøve dette. Det er egentlig alle. Vi har en nedre aldersgrense på 14 år, og eldste vi har som spiller fast, han er snart 60. Så det gjelder for alle sammen, ja. Altså, i dag er vi med et utrykningslag her. Er det det som er mest vanlig? Det er ikke det mest vanlige, men det er det mest vanlige på formiddagene. Og på grunn av alkohol og litt sånne ting, så forlanger vi at dette skal skje egentlig på formiddagen, og uten alkohol til å begynne med. Jo, i dag så er det jo ganske gøy, siden jeg er jo best i dag. Og et godt eksempel kan du jo se i stad, når jeg sneik meg fram, og rett og slett bare tok stig rett i rumpa. Forholdsvis voksne gutter er ute og leker krig, er det ikke litt barnslig? Jeg er jo yngst da. Og... Var det du som skjøt, eller? Jo, det er jo barnslig, men det er jo lov å være barnslig. Ja, for nå er det siste festen til Mats, så er det lov. Du mister litt hemningen, og klart den der smerten med å få skudd, tenker du ikke så mye på. For du tenker mest på å komme deg på andre siden og ta de du skal ta. Og ja, ute for laget. Blø for drakta. Når man er hovedperson på utrykningslag, så må man også få gjennomgå litt ekstra. Jeg går jo på family. Han, brudommen, skal løpe fra A til B, ende til A på banen, gjennom krysset. Og vi andre skal stille oss opp, fem på hver side med god avstand. Målet hans er å løpe så fort han kan gjennom, uten å bli truffet. Du sa noen på hver side, ikke alle? Alle på hver side. Du løper jo fort, da. Super, super motivert. Spesielt nå som Mats er den eneste som skal skyddes på. Jeg er motivasjonen alene. Og is og Skal jeg løpe?